Skal du være stuntmann i dag? Vi sier så. Du er tidligere europamester i skating. Yes, så håper jeg at jeg kan få noe velge for det nå. Når det snakker om skikkelig action. Hvor vanskelig er det å surfe på de boksene? Godt spørsmål. Det har jeg ikke gjort før, så, men jeg tror jeg skal få det til. Jeg har trua på det. First try. One take. One take.